Hei sann, da har jeg kommet meg ut på tur igjen, og denne gangen er jeg i Nordmarka. Jeg har tatt turen inn til Spålen og Katnosa naturreservat. Jeg fikk et hot tips av Tommy som anbefalte dette området, så nå Tommy, nå sjekker jeg det ut. Det var overraskende vær på veien opp bakkene inn akkurat her jeg sitter nå. Det var jo snødriv i lufta. Så det var jo litt annerledes enn det jeg hadde forventet. Det skulle blåse i dag, men ikke være noen nedbør. Men snø i lufta, den var fin. Det er 25. april, så alt er mulig. Det er et ganske spennende område jeg skal gå inn i. Det er også mye historie. Det er også på veien så skal jeg se etter spor av skogsfinne som holdt til i området her inne. Det skal være et sted som heter Finnestad, som stammer fra den tida. Så det kommer jeg mer tilbake til. Men jeg har inntil det vannet ved Spålen som jeg skal ligge, så er det vel rundt 8 kilometer å gå herifra. Det skal være urskog, så det skal bli gøy å traske innover og se på det. Det er fortsatt mye snø i marka, så jeg valgte jo kanskje ikke akkurat de rette skoene. Jeg var litt tidlig ute med joggesko, men våren er i anmarsj, og skogen skal nytes. Det har ikke sluttet å snø helt heller, så det er nok ganske kaldt vær oppe i høyden. Men nå er det endelig litt bart igjen, så da går det an å tråkke på litt. For det går litt sakte, der ligger igjen mye snø, kjenner jeg. Oi, boink. Men her er det jo svaberg og fint. Ja, fint vær skulle det være i dag. Men dette er jo bare snø. Åh, herligheta. Jeg så skulle kose meg i solskinn og bare ha en fin kosetur. Så er det dette jeg får.
Da har jeg kommet meg inn til Finnestad. Dette en gammel boplass her inne på skauen. I 1686 så var det registrert 114 i finnemannstallet. Men det som viktig at finnemannstallet inkluderte ikke kvinner og barn, så det var jo betraktelig flere enn akkurat det. Men mannstallet gjaldt for innkalling til krigstjeneste, derfor var ikke kvinner og barn med det nummeret da. Ja, det var vel rundt 1600-tallet hvor de utvandret fra Finland og Sverige og kom hit til Norge og ble kalt skogsfinner da. Og akkurat på den plassen her så bodde det folk helt fram til 1960-tallet. Inne ved Finnerudsetermyrene kom jeg over flere rustne konteinere. Det viser seg at disse stammer fra slippstedet Odd, som ble kun brukt én gang, natt til 23. februar 1945. 2 fly leverte forsyninger til Trygve Stokstads tropp, som da holdt til i skjul på Elgstøa. Etter opprettelsen av Katnosa-basen 9. april 1945 flyttet Milorg inn på Finnerudsetra. De ble der i 30 dager frem til frigjøringen 8. mai 1945. Tross økt beredskap ved 4 slipplasser, ble februarnatten den eneste slippet til Odd. Da jeg kommet forbi Finnerudsetra, så det en god gammel sak det også. Dessverre det gått hull i taket, så da går forfallet veldig fort. Men nå har jeg en liten kilometer igjen til der jeg hadde tenkt å campe ved Spålstammen. Klokka har blitt 4:30, så begynner å nærme seg middagstid. Ferden begynner ved Tversjøsdalen, et område preget av en romslig og god parkeringsplass. Herfra følger jeg Sinderdalsveien et kort stykke sørover, før jeg svinger av på stien som leder opp langs selve ryggen av Pershusfjellet. Når jeg når enden av Pershusfjellet går ferden videre nedover mot Finstad, og fortsetter deretter langs Finnvassdalen. På den siste etappen ned mot Spålstammen legger jeg Finnerudsetra bak meg. Til slutt når jeg frem til Odden, som byr på en fantastisk utsikt utover skogsvannet Spålen. Da jeg fremme ved Spålstammen, men jaggu kommer ikke et nytt snødriv, så nå må jeg få opp teltet. Altså, så maken til skiftende vær i dag, det jo verre enn fjellet her jo.
Da var det godt med mat, altså. Nå har jeg slukt 2 speilegg allerede, så nå er jeg på det 3. Tenkte jeg skulle prøve å lage litt pannekaker også. Jeg gjorde jo det på Hardangervidda i fjor. Så nå har jeg med havrepannekaker. Se hvordan dette går da. Men jeg har ikke med sukker da. Nå har vi kaffekoppen min klar også. Skal vi se. Det var godt å ha noe å varme seg på, altså. Men det var godt. Nei, nå må vi flippe en pannekake, ser det ut som. Skikkelig pannekake, jo. Prøv en til, da. Ja. Funka den. Med litt nybrygget kaffe. Det var ikke helt det rette skovalget på den turen her, altså. Jeg tenkte, ja, det er vel ikke så mye snø igjen på skauen, men det var mer enn jeg trodde. Så sokka ble litt våte, for det kom jo snø opp i skoa. Da er det godt med mormors ullsokker. Også på Camp Villmark så plukket jeg opp den boka fra Karen Kyllesø, helt alene til når hun går til Sydpolen. Så den skal jeg begynne på nå. Da er det straks solnedgang her på Spålstammen. Jeg har ligget og slappet av med boka og egentlig vært ganske behagelig i soveposen. Det er litt sånn småkjølig i lufta nå som sola forsvinner. Så jeg tenker jeg tar og lukker igjen fronten her nå, sånn at det blir litt lunt for natta. Går sola akkurat ned der borte over Åskammen, så da skal det bli godt å krype ned ordentlig i soveposen. Været har heldigvis roet seg. Det ser ut som det klarner opp. Jeg håper det holder i morgen også. God morgen. Det er en ganske kjølig morgen her på Spålstammen. Akkurat nå er det 4 grader.
I natt så har det vært nede i -3, og den soveposen jeg har med på denne turen har en komfortlimit på -1, så det har vært litt på den kjølige siden, har jeg kjent. Nå skal jeg få lage meg litt kaffe og frokost. Jeg hadde egentlig lyst til å ha åpent den, men det er et sånn kaldt driv av vind rett inn da, og det blir litt kjølig, kjenner jeg. Så da får vi lage frokost uten utsikt akkurat nå, men vi får se etter hvert. Kaffe og frokost på senga er ikke så gærent en søndag morgen. Så i hvert fall ikke en dag i slutten av april. Jeg ligger her og steiker opp den siste røra til pannekakene fra i går. Det blir 1 pannekake til frokost i dag. Men klokka er rett før 9:30, så hører jeg sånn merkelig rumling. Som liksom, er det et fly? Nei, det hørtes ikke ut som det heller. Så sjekket jeg akkurat på NRK, og det viste seg at det var et jordskjelv som var nå på Sør-Østlandet. Jeg merket ikke noe risting her jeg ligger, men jeg hørte den rumlinga, så det var merkelig. Jordskjelv, ja. Men skal jeg kose meg med pannekake i stedet. Og siste resten av kaffen. Kanskje det blir tittelen på videoen. Jordskjelvet i Jevnaker. Det er melding hjemmefra og lurer på om jeg kjente skjelvet. De gjorde visst det hjemme i Drammen. Da sier jeg takk for meg her ved Spålstammen. Nå skal jeg legge ruta. Jeg tenkte jeg skulle følge den på, hva blir det, ja? Vestsida oppover, til jeg kommer til en hytte som heter Sinnerstammen. Så kommer jeg inn på en litt større sti eller vei et stykke innpå der. Så blir det en litt annen rute hjem i dag, bare for å variere litt.
Ja, det skiltet ute i vannet der er kanskje litt vanskelig å komme til å lese akkurat nå. Men ja, jeg satser jeg er på rett vei uansett. Her inne i Spålen Katnosa naturreservat så er det faktisk grantrær som er nesten 300 år gamle. Så de har sett ganske mye, de som står her inne. Men det er fryktelig mye vindfall da. Det må enten gå under eller over masse tømmerstokker som ligger på kryss og tvers. Det blir liggende og blir hjem for mange andre. Sånn som de flotte soppene som vokser på stammer her. Men det er en stilig urskog også, det er det. Fra leirplassen ved Spålstammen følger jeg mine egne spor et lite stykke tilbake, før ferden går videre oppover Spålshøgda og langs østsiden av Spålen. Jeg legger Sinderdammen og Finstadbrenna bak meg før jeg til slutt når veien ved Store Sindratjernet. Herfra gjenstår kun den siste etappen langs grusveien tilbake til Tversjøsdalen. En lettgått, men lite begivenhetsrik avslutning på turen. Da er jeg tilbake igjen ved Tversjøen, ganske akkurat 1 mil siden start. 2 timer og et kvarter hit. De siste 3-4 kilometerne har bare vært ren grusvei, så det er like spennende som å kjøre på motorveien. Men det har vært et utrolig spennende område jeg har gått i. Masse gammel skog og kriker og kroker, og det ser, ja, du får sånn urskogfølelse. Så det området her kan anbefales. Enkelt tilgjengelig å parkere her inne på Tversjøsdalen. Så jeg har bare en bitteliten 3-4 minutter spasertur tilbake igjen til bilen. Så jeg tenkte det passet å avslutte her. Oppbakken bak meg der var jo der jeg gikk i går. Det er ikke helt våren inne på skauen ennå. Det begynner å bli altså, men det mangler fortsatt grønt på trærne, at det begynner å springe. Det er mer i lavlandet. Men her inne er det fortsatt tidlig vår. Men det var deilig å komme seg ut. Og det var litt morsomt å både se det flyslippet og de konteinerne som lå inne på skauen her fortsatt. Det var gøy å få med seg. Og jeg i hvert fall hørte det jordskjelvet som var i dag tidlig. Jeg håper du har kost deg med turen. Jeg har kost meg masse, selv om det var et fryktelig snøvær i går. Har du ikke gjort det ennå, trykk gjerne tommel opp. Legg igjen en kommentar hvis det er noe du tenker eller har lyst til å si. Eller har du ikke gjort det ennå, trykk gjerne på abonner-knappen. Uansett setter jeg stor pris på at du har fulgt med hele veien hit. Og med det, vi ses i neste eventyr.